Velkommen til Full Day of Eating med 2550 kalorier. Dette episode 16 av Jakten på førsteplass. Så nå skal jeg vise dere alt jeg spiser to uker ut fra den første mensfysikkonkurransen denne sesongen. Kaffen allerede laget. Nå skal jeg begynne på frokosten. Men dere som OGs, dere vet garantert hva som kommer. Men dere andre, tipp i kommentarfeltet hva denne fantastiske frokosten er. Dere som har vært skikkelig flinke, dere klarte selvfølgelig å tippe at frokosten er havregryn med proteinpulver. Se på dette, denne skålen er helt fantastisk. Det er 80 gram med havregryn, 15 gram med peanutsmør i midten for å få litt mer fett, 25 gram proteinpulver, en hel banan og 100 gram jordbær toppet med kanel. Og jeg liker alltid å starte dagen min med havregryn. Det enkelte laget er det bare å varme det i mikroen til proteinpulver og blande ut, så hvis du skal på jobb og har dårlig tid, ingen unnskyldning, dette det kjapt og enkelt. Det mye fiber, det metter og det smaker helt fantastisk. Og du kan variere på hvilken smak og proteinpulver du bruker. Jeg liker jo vanilje veldig godt, så det er det jeg bruker. Så har jeg kaffen her. Helt fantastisk. Og nå når jeg er på cut på slutten av preppen, så gleder jeg meg alltid til frokosten. Det er sånn, jeg gleder meg til å bare, yes, da kan jeg endelig spise frokost. Så nå skal jeg spise dette, se på YouTube her. Åh, ja, kaloriene, dere vil jo sikkert se det. Vær så god, kos dere. Så koser vi med YouTube her. Se det som er digg, her sitter jeg i sofaen. Så har vi 65-tommeren, helt perfekt. Ferdig spist, drikker bare kaffe. Så ser jeg på Chris Bumstead, the goat himself. På forrige Full Day of Eating så satt jeg jo mye borte med PC-en, så dere så i alle måltidene mine spist med PC-en. Mens nå har jeg vært litt flinkere siden jeg jobber hjemme og jobber hos online coach, så jobber jeg på PC-en. Så nå har jeg blitt litt flinkere at når jeg spiser, så sitter jeg meg ned i sofaen her og spiser her med seg. Det er sånn at jeg klarer å skille det litt. Det er ikke så langt bort der, men det hjelper litt å bare koble litt av og ikke ha jobb rett ved siden av seg. Da kan jeg sitte her og fokusere på YouTube og bare koble av mens jeg spiser. Og så er det veldig mange som spør hvilket proteinpulver jeg bruker, og nå har jeg brukt whey isolat fra Cytec med vanillesmør, men nå er jeg tom, så jeg har bestilt nytt pulver fra sponsoren min. De gir jo meg produkter hver måned, så da har jeg bestilt 3 kilo med Gold Standard. Så den gleder jeg meg veldig til å teste. Jeg har faktisk ikke smakt Gold Standard, men jeg vil ikke ha isolat lenger, jeg vil ha vanlig konsentrat, så den kommer. Nå har jeg bestilt Extreme Chocolate og Vanilla Ice Cream. Og det som er veldig gøy nå er at meg og Markus skrudde jo opp kaloriene nå for noen dager siden, og nå i dag fikk jeg en ny lav innveiing på 75,7. Så dere ser inne i appen, sant, helt til venstre innveiingene, så fikk jeg en innveiing på 76,2, og da sa Markus, ok, nå må vi skru opp. Så skrudde opp kaloriene, vekten gikk litt opp, og nå bare gikk han ned igjen, så det er jo helt vilt. Jeg skal snakke mer om hvor mye kalorier jeg har spist før, hvorfor jeg spiser den mengden jeg gjør, og hva som er tanken bak, men vi har et nytt måltid vi må komme oss videre til. Så nå når jeg jobber hjemmefra, så synes jeg det er litt digg å gå litt sånn baggy klær om morgenen, slippersene på, god romslig joggebukse, stor genser. Dette her er sykt comfy å gå med om morgenen. Men nå skal vi videre til neste måltid, så vi ses da. Ok, folkens, neste måltid etter det jeg skal spise før jeg går på trening, det er kylling og ris, gulrøtter, ketchup, enkelt og greit. Ikke noe mer fancy enn det, men dette synes jeg er fantastisk godt nå. Nå ser dere at jeg sitter med PC-en min. Jeg skal selvfølgelig sitte med borte til TV-en og spise det, men nå er jeg grisesulten. Så nå skal jeg spise, så snakkes vi i neste måltid.
Good morning, guys. Brandon Hyden here. Hope you're having a great day. It is currently the 3rd of March. It's a Friday, and doesn't it sound like a great day to talk about some roids? Dette her var ikke så mye lys jeg håpet på, men dette fantastisk. Men dette egentlig perfekt, for nå kan jeg snakke om et spørsmål jeg får veldig ofte, og det om jeg drikker brus på køtt, og det gjør jeg gjør det hver eneste dag. Men det viktig at jeg drikker Cola Zero eller Cola Light, altså varianter som har uten sukker, og de har også ingen kalorier. Så det vil ikke si at jeg kan drikke så mye jeg vil av dette på køtt, uten at det påvirker kaloriene. Dette hjelper meg å holde meg mett, det kulsyre, det tar litt plass i magen. Og så er det litt sånn digg hvis du har lyst på et eller annet, så er det digg å ta seg inn. Cola Zero. Det viktigste å huske på er at det er koffein i dette, så ikke drikk det for sent på kvelden, da det eventuelt koffeinfri Cola Zero funker. Men det går mye Cola Zero på køtt. Så før jeg skal på trening så må jeg ned og hukke proteinpulver. Jeg venter på en pakke med 3 kilo proteinpulver, men den har ikke kommet enda. Jeg gikk opp på proteinpulver i sted, så jeg må ha noe sånn at jeg har i løpet av helgen. Så da skal vi stikke ned til sentrum og kjøpe noe proteinpulver fra Biotech. Nå filmer jeg øktene her i dag. Vi er med oss TV2, så vi bare filmer litt Markus har en sak med dem. Så da skal vi bare filme litt fra økten, så da gønner vi bare på det. Ok, folkens, det har vært en full løy og fite, men nå er jeg plutselig på gymmet, det er en mann med et kamera, det er masse lys. Hva er det egentlig som skjer her? Altså, mann med kamera pleier jo å være deg. Ja. Men, vi har et besøk av TV2 i dag, for TV2 har laget en sak om det kommer litt til dette her med hva, som er forvent, altså, hva man kan forvente av progresjon, og ikke progresjon, og kan man egentlig tro på disse, så legger vi ut på Instagram 90 dager transformation, 3 måneder transformation, da. Så da tok vi han her, jeg skal vise han som et dårlig eksempel. Neida. Så har du egentlig kameraet vært med meg, som da er coachet til Kristoffer, han har bare filmet litt på økten våre, så følg med på TV2, så kan du se noen syke bilder, Kristoffer, for det var noen gode bilder av deg der. Ja, det ble ganske gode bilder. Så derfor viser vi rygg- og bicepsøkten fra i dag, og så blir det full fitting også. Så da er det bare å kose dere med i neste måltid. Jeg tror jeg brukte 38 minutter hos Stolzen. 38 minutter? Ja. Var... Hva er det du forteller om nå? En date. Ja, jeg er Stolzen. Ja. Hun bare, ja, du sier kjempegodt trent, fru og Peter. Jeg bare, jeg kan ikke gå, jeg kan ikke bevege meg, jeg kan ikke... Ingenting. Jeg har alt det lengste jeg har gått ut i bilen min. I mitt liv. Jeg kan ikke gå. Med hekskott kan du kjøre. Ja, ja. Jeg kan gå til hekken. Ja. Fantastisk. Hadå, vi snakkes. Jeg kan vise dere proteinpulver jeg kjøpte. Har dere opp i sekene mine. Dette er veldig digg. Det er bourbon vanilla fra Biotech, vanlig whey konsentrat. Jeg begynte å gå over til konsentrat nå, hvis det smaker litt bedre. Etter trening så har jeg alltid en proteinshake med litt mandelmelk. Rett og slett bare for at jeg er veldig sulten etter trening, så jeg synes det er litt digg å ha en shake og glede seg til etter trening. Og den smaker ekstra godt nå på prep. Og økten dere så nå, det var fra i går, for jeg skulle egentlig filme denne full day of eatingen i går. Men jeg glemte å filme frokosten, så jeg får filmet deg alle måltiden i dag. Treningen var fra i går. Denne melken jeg har brukt nå, for den har minst kalorier, den har 13 kalorier per 100 gram. Og her har vi også en ekstra lett hvis jeg trenger litt mer kalorier. Her har dere neste måltid. Dette her er 600 gram med sånne små gule nypoteter,
100 gram gulrøtter og 200 gram karbonadedeig som jeg har tatt i airfryeren, har kryddet inn med salt og pepper og piffy krydder, og så er det masse ketchup. Nå er jeg dritsulten, dere ser jo kalorien og hele pakken. Så nå ser jeg episode 4 av siste sesongen Exit. Etter det så skal jeg faktisk gå og trene bein, for i dag trente jeg senere enn jeg gjorde i går, og dere har allerede sett økten i går. Så dette her er jo pre-workout i dag. I går var dette post-workout. Og proteinshaken skal jeg gå og drikke etter treningsøkten jeg skal ha nå. Så ja, men nå er jeg dritsulten. Nå gidder jeg ikke å filme mer før trening. Så da snakkes vi på kveldsen, som er et ganske spennende måltid. Du er ferdig trent, dusjet, og på tide med dagens siste måltid, nemlig kvelds. Og dette her er favorittmåltidet mitt. Så det bare gleder seg. Så spoiler. Neste måltid er cream of rice og en omelett. Men, nå har jeg laget denne cream of rice på en spesiell måte, så nå er den ganske sånn, konsistensen er ganske tjukk her. Den er faktisk så tjukk at jeg kan holde den opp ned over hodet. Og der ble jeg litt redd. Ok, den beveger seg ikke. Men jeg kan holde den opp ned over hodet uten at den detter ut. Så det er drit nice. Det er den perfekte konsistensen jeg liker. Dere ser her. Nå skal jeg bare legge til litt bær. Nå er det sikkert mange i kommentarfeltet sier, hvordan lager du cream of rice'en din sånn? Jeg skal lage en video på TikTok i morgen, så bare følg med der, så får dere oppskriften snart. Ok, folkens, her har vi siste måltid. En omelett. Det er ett egg, 150 gram eggehvite og 50 gram med skinke. Og så har vi karbohydratskilden som er cream of rice med blåbær og kanel. Det er 100 gram cream of rice, 100 gram blåbær. Jeg har brukt en sånn vanilje cream of rice fra Good for Nutrition. Kan vise dere. Denne her, den er veldig god. Den smaker ganske mye, så vanligvis har ikke cream of rice smak, og da må du legge proteinpulver oppi for å gi det ekstra smak. Men med denne her vaniljesmak, så den kan du spise uten proteinpulver. Du kan legge til proteinpulver, og da smaker den bare enda mer. Eller hvis du ikke vil ha omeletten, så kan du heller bruke proteinpulver. Cream of rice er veldig fint å spise rett etter trening, eller rett før trening, for det tas raskt opp. Så det er et veldig greit måltid, men dette her synes jeg er sinnssykt godt. Du får liksom to måltid, du får omeletten på siden her, og så får du cream of rice som ser litt mer søt. Så det, liksom, det føles ut som to måltider, og dette her er sinnssykt nice. Så dette her var egentlig en veldig vanlig full day of eating. Nå skal jeg spise dette, se på, med på Exit. Skal jeg slappe av på denne fine lørdagskvelden. Så må dere huske å like videoen, kommentere, abonnere og kommentere hva dere vil se mer av. Så jeg tar veldig stor pris på dere som følger med på YouTube igjen. Det er utrolig kjekt. Så snakkes vi i neste episode.